Viggo, jeg tror det er spøker her. Ja, det tror jeg ikke. Bli med hjem, så skal jeg vise deg. Katten må vente. Ja, jeg skal hjelpe deg. Horsen fra Langtun. Det er for langt å dra. Hvor er mor din? Jeg vet ikke. Hva er dette? Matilda! Kom hit! Matilda, nå er det viktig at du ser gjennom spegelen på Sigrun sine øyne. Og du, Sigrun, du ser henne med egne øyne i spegelen. Svarte Matilda, svarte Matilda, svarte Matilda, svarte Matilda, svarte Matilda, svarte Matilda. Svarte Matilda. Sia. Nei. Ok, nå. Philip! Nei. Nå. Philip! Skal jeg filme nå? Hvor er mor din? Jeg vet ikke. Hvor er mor din? Jeg vet ikke. Hvorfor er det lua for? Ja. Hvor er mor din? Jeg vet ikke. Hvor er mor din? Jeg vet ikke. Vi må finne ut av dette. Du må snakke nynorsk. Hvordan skal jeg si det? Nei, du, nei, vent. Det er ansiktet litt. Nei, men vent, vent. Hva er det jeg skal si? Åh, jeg er fint. Sånn her. Kom.